Morgen, da vi klart for ny uke, ny runde, og denne gangen så det Ruka. Så nå, pappa kjører jeg, og vi skal pace nedover. Det chartret fly. Pappa har brukt i går, tror jeg han sto hele dagen og laget mat, siden at jeg ikke tåler det som vi får spist ned der, så nå må ha med middag, middag og lunsj for hver dag frem til søndag. Så her har jeg med meg en ekstra kolli med mat, egentlig. Så det blir spennende. Nå det jo første turen utenlands, da. Det første gang jeg har sett meg på et fly siden starten av mars. Slutten av februar, starten av mars, ja. Det var sist jeg satt meg på et fly, så det blir spennende. Det blir spennende å gå gjennom sikkerhetskontrollen, jeg vet ikke om jeg husker det en gang. Så det blir mye nytt nå, men jeg er spent på hvordan det blir. Det blir jo spennende å se, så jeg tror bare vi får ture av gårde, og så får vi se hvordan det blir. Det blir uvant, men tur blir det i hvert fall. Så da blir neste stopp, Ruka. Så jeg kan filme litt før, og så tror jeg vi ses i Ruka, så da det neste på planen. Er du klar da? Da blir det World Cup. Så her bagene. Nå skal vi gå inn. Så på med det som så snakkes vi i Finland, så god tur, safe flight. Da vi på plass i Ruka, og det var så kaldt, og vi satt oss rett i bastu her i vers. Ja. I karantene nå, eller? Du, det skjer sånn at jeg vet ikke hvor lenge du sitter her nå. Er vi i bastu eller i Finland, eller hva tenker du på nå? Nei, alt egentlig. Vi blir nå her på ungdomsamtid, både i bastu og i Finland. Jeg vet ikke. For det har seg sånn da, at vi kom hit, så vi testet og tatt koronatest, og så det da en som har fått en positiv test. Så og vi, jeg og Emil, og to andre, vi var dem som satt nærmest på flyet. Eller ikke nærmest, vi satt på framom, bra foran. Men vi da også i karantene, så vi fortsatt, nå det onsdag da, så vi spent på om det blir skirin. Vi har fortsatt to dager igjen, men det skal tas noen flere tester her. Så vi venter i spenning. Det viser seg at den er positiv, den prøver jeg. At det ikke var fett, så vet jeg at det ikke skal gå skirin. Ja, da vet jeg at det ikke skal gå skirin. Da tror jeg også er stor sjans for at det er kanskje andre løpere, eller resten ikke får gå i det, men det... Men vi vet i hvert fall at... Da vet vi at vi ikke får gå. Vi er definert som nærkontakter til dem, så... Det som er spennende her, er jo det vi egentlig sitter og venter nå, er på at han skal få, eller vedkommende skal få en negativ test her nå. Ja. Det er det vi sitter og krysser fingrene for. Vi sitter og håper litt på det, nå har vi ikke hatt et halvt år på den helgen her, og så... Går det så fort da, og første beskjed vi får når vi kommer til Ruka, da nei, dere har vært nærkontakta, men det har ikke vært mye. Dere må komme dere ut, og dere må gå på rommet sammen, ja. Nei, men... Og ikke snakke noen, eller treffe noen. Ja. Ikke spise. Ikke tren. Ikke tren. Tren var glad. Det var jo egentlig... Jeg ville være så fornøyd. Jeg var så glad, men helt skjønt at vi kanskje ikke får gå. Ja, vi trodde vi hadde trukket vingene av det der. Nei, så det status per nå, så da får vi vente og se om det blir noe. Det blir flere updates fra info på meg. Det blir det. Ikke tenk på det. Hvordan utviklingen begynner å bli stresset? Våkne støl i morgen nå. Ja, så utviklingen er god med andre ord. Det skjer... Har du vært å legge noe, 10 minutter? Ja. Skjer lite her.
Jeg er sulten, ja, du har jo ikke det der. Ja, du kan jo spise risengrynsgrøt da, men det er tidlig å gå løs på ham da. Ja, ja, her er det to sånne. Fjordland risengrynsgrøt. Det blir sånn som farmen her, det skal være 10 dager. Når du åpner den? Helvete. Tar den nå? Jeg tar begge nå. Faen, etter 15 minutter. Du har jo noen vaffler her da. Jeg har gitt en nære så grus og middag. Ja, du tenker på middag nå på hotellet her. Har du glemt oss? Ja, det tror jeg. Satt på noe top care, sier jeg. Top gear, finsk top gear, det er noe, det er jo helt sykt. Det aller beste vi har da. Det er vatten fra springen. Ja, det er klart beste. Det er mest usynlig vær på det rommet, og det... Ja, du kan jo, ta en skje med kanel og sukker, da. Jeg er med rensa, det går an, da. Begynner å bli stressa. Ser du så toppstressa ut, sånn? Jeg skal presse, da. Ja. Oppdateringen er dårlig, med andre ord. Ny dag, god morgen, nye nyheter. Hva er nyheterne, Emil? Nei, det er ikke noe nytt, men det er fest på nabolærheten. Det er fest på nabolærheten, det er noen som er glad for at de ikke skal gå velkøp, hvertfall. Jo, jeg går på fastighet for, men jeg har en fastighet fest, og jeg skal høre om vi får komme. Ja, vi er jo så karantene at vi får noe å gjøre nå. Sier deg ikke, ja. Nei, de vet jo sikkert ikke, ja. Nei, så nå er vi på dag to her, da. Fortsatt så er det noe i nyheten om at vi ikke har fått noe svar på den nye prøven til Nossum, men ja. Fordi at det står jo i media at Nossum er smittet i følge de testene som er gjort. Så da ligger vi her da. Og ser. Får vi se hva som skjer med dagen. Hvordan det blir etter hvert, men foreløpig ser det jo mørkt ut. Altså, nå er det. Du har nok aldri fått deg buks en gang, så det går nok godt nå. Så fine lår som jeg vil ha på YouTube. Lår. Neida, det ser minnet ut, men fått kaffe, fått... Bama smoothie, det er faktisk sykt opptur. Og er det eggene der som er kokt i fyllag? Vi kan ha en quiz. En av dem er kokt i 20 minutter, i 40 minutter eller i 1 time. Det er et godt spørsmål, men det er i hvert fall kokt egg opp. Men det er jo egg for det. Egg. Oppdatering? Ja, da er det her en... Det som er på Tusenfryd, det er som å si til en... Hva heter det? Rollercoaster på engelsk. Det går opp og ned, men nå er tydeligvis da alt som normalt igjen. Vi skal gå skirenn, vi skal ut på ski nå, om en halvtime. Så det er mentalt, det svinger for å si det sånn, men det er jo klart, det er jo jævlig positivt, men samtidig er vi jo litt utlaget, og det har vært mye tanker som har surret og gått, men nå er på en måte alt tilbake som normalt, og da er det... Har vi et lite døgn på oss da, på å omstille oss, så det blir i hvert fall godt å få litt frisk luft, og... Frisk luft er det jeg ser masse frem til, faktisk. Ja, det trenger vi nå. Så er det bare å brette opp armene, egentlig, og vi har noe trent hele år, så nå får vi noe gå og skier inn, og det er jo egentlig jækla positivt. Det er positivt. Det føles rart å få din beskjed nå, etter... Ja, nei, det er spesielt. Jeg føler meg litt sånn nervøs, og... Eller... Fucka i høyet, men det gjelder da, det. Ja, men nå skal vi spise litt, og så er jeg på skjep ferdig med serien min, og så skal vi ut på ski. Jeg skal få på musikk, altså vi må få opp stemninga. Få opp stemninga, og så er vi klar for å komme oss på ski, og det skal faktisk bli skikkelig deilig. Så nå tror jeg vi snakkes på ski. Da er vi klar, endelig, på med lue og skianska og det som er. Nå skal vi på ski. Nå fikk du filmet at jeg hadde en stepdans her. Nei, dessverre. Det kan vi få ordnet, Kurt. Ja, det får vi ordnet. Nå skal vi ut på ski, få frisk luft for første gang på alt for lang tid. Nei, ja, det er... Ja, jeg føler meg veldig med koronaen, så vi må... Ja, så nå må vi ut og få litt luft. Vi må komme i gang. Men, så nå ble jeg noen korte drag. Vi skal kjøre drag i dag, og vi skal være... Dårligst. Dårligst, men bombesikker. Ja. Så får vi se. Snakkes etterpå. God morgen. Da... Sitter vi og spiser frokost. Her til det sprang jeg i 30 minutter. Så nå er frokosten. Her. 4 skiver med syltetøy. Nå hørte jeg akkurat at vekker klokka 10 er ringt. Så nå er det hele veldig langt på å våkne. Så nå skal jeg på stadion om en time. Så da er det bare å sitte og
Spise opp og gjøre seg klar. Så det på planen i dag. Skyr inn. Får vi se. Hvordan det går. Ingen blir det i hvert fall. Hvis dere lurer på hvorfor jeg sitter i baris, så er det for at jeg er så jævla varm. Når jeg kommer inn fra økt. Skal jeg spise opp, og så ses vi på stadion. Det er vel sikkert den 95. gangen vi hører i sangen her. Så, men det verste er at jeg kan jo ikke filme den på vloggen, for da får jeg sånn copyright opplegg. Ja, slår det av det. Altså, ingen ser noen sang. Nei, nå har vi hørt en sang som vi har hørt 95 ganger i dag. 95 ganger i dag. Og 95 ganger i går. 2000 ganger på... Helga. Europa. Er du klar i vers? Ja, jeg vet ikke. Jeg håper. Du ser ting ut. Ser ting ut, og det er tross alt det viktigste. Nei, vi hadde en bra dag i går, og vi håper på en god dag i dag og en god dag i morgen. Så får vi se. Vi får se. Men det blir noe strabasiøst. Ja, det blir hardt. Vi har større om vi får sett hverandre på ute i det par. Det kan bli nære. Ja, du må gå fort. Jævla fort. Ja, jeg skal jo gå fort, men... Hvor veldig er minutter første runden? Hva skjer her da? Det kan jeg skje det. Det kan jeg. Du må ikke ha meg nå. Hvis du kommer på en annen runde, da er det første runde, og så tar du meg en da. Det par? Ja, da skal jeg flytte meg med glede. Da vet jeg at du vinner med en time. Så nei, nå skal vi gå til stadion. Så vi sa egentlig ikke noe i går. Jeg glemte egentlig å filme i går. Ja, vi skulle filme i går, ikke? Men vi ble... Det var så mye å prate om at vi rett ikke. Vi ble 2-3 i går. Ja. Så vi var... Ja, ok, happy med det. Så nå, ny dag, nye muligheter. Og det er det vi går for. Ja. Du må slå av lyden, ja. Vi må filme. Vi må jo gjøre suksessoppskriften fra i går. Hva gjorde du i går? Vi filmet jo før vi skulle gå til stadion. Det skal vi jo nå. Jeg er hjemme. Ja, du er... Ja, du er ganske kjekk, faktisk. Ja, jeg filmer her, og det er sånn. Ja, det er litt... Det er litt... Man legger bare en sånn liten sensor. Ja, sensor. Nei, hva har du troet? Ja, jeg tror det, ja. Det skjer bra for oss nå. Ja, det gjør det. Du er jo da grisepigg. Og jeg er pigg, så får vi se om vi klarer å holde ut den helgen, men... Det er ikke så mange timer igjen nå. Det er jo 5 kilometer. Vi har laget opp bra her nå. Ja, det vil jeg si. Du la deg 8:30, og jeg la meg litt over 9. Ja, så vi var i seng tidlig begge to. Ja. Så vi har full kontroll, så det blir spennende å se om vi samles ut her. Det er jo store muligheter for det. Vi går først og fremst for å få en seier da, til den norske droppen, og du ligger best an. Men jeg håper egentlig at vi får en spurt fra i fjor. Jeg synes det er artig. Artig å spurte imot deg, og la den sjelden gå min vei da. Så er det jo en kul duell, så vi får se. Ja, vi får se. Jeg tror i hvert fall vi skal forberede oss på at det blir slit, og at det er en russer som er... Det blir bare lagt. Men jeg er bedre forming i fjor, og... Nei. Du har heldigvis noen sekunder å gå på, det har ikke jeg, så... Nei, du må hente inn. Jeg må varme opp godt, derfor, så... Nei, vi har troa, så nå blir det skiring neste. Det blir evaluering etter løpet. Ja, det blir det. En halv time. Ja, feiring her. Eller... Vi feiring eller suttring, det får vi se. Vi tar det etterpå. Vi tar det som kjent. Ja, Ivers, nå feires det med, jeg har fått fra en indrefilet, du har noen pizza, eplejus, noen har noen cola, vann. Sprout eller vann, eller hva? Det er ingen som vet. Men nå koser det seg. Det er jo mest romantiske daten jeg har hatt i hele helgen. Ja, det har jo vært en helt romantisk helg, men her er jo, nå topper jeg seg. Ja. Nå er jeg liksom helt... Ja, nå er jeg helt sykt. Før jeg hoppet til seng, så... Det er ikke så lengt det. Ha god tid frem til vi skal ferie. Ja, ja, vi har noen timer på oss. Snart skal vi jo gå lettkledd også, sikkert, tenker jeg. Og inn i bastua. Vi skal inn i bastua. Det er spørsmålet om noen tørs å ta det første steget. Ja, det er noen tørs. Hvem som tar den førsten på låret? Nei, men skal vi oppsummere dagen? Eller helga, egentlig? Ja. Du har jo levert helt sykt, og jeg har levert bra. Og vi er vel... Som du sier, man er strålende fornøyd, egentlig begge to. Ja, det er jo egentlig det. Du er jo strålende fornøyd, og man har gjort en god jobb hele helga, og man skal nå videre og ha neste renn og hjem og sånn, men nei, vi er fornøyde. Vi var 1-2 i fjor, og 1-3 i år, og... Bolsjonen er piggere i år enn jeg var i fjor på samme tid, ja. Det kan jeg vel si. Det var lettere å slå Ivo Niskanen for min del.
Og jeg var nok, jeg hadde en ganske mye bedre spurt i fjor, og det... Husk på at fra siste bakken til mål i fjor, så slo vi Ivo med 9 sekunder. Ja. Nei, det var... Jeg hadde ikke den punchen, du hadde det, men... Jeg måtte bruke opp spurten min ut fra start i dag, så kanskje det var der jeg laget med hurtighetsfibrene min, men... Jeg vet jo at dere er de to beste skilderplanene i verden, så at jeg kan være den tredje beste, det må jeg bare se meg fornøyd med. Det får vi håpe selv da, fornøyd med. Ja, det tror jeg. Du er stolt nå. Ja, håper jeg. Vi er i hvert fall... Det er ikke mange leiligheter som har gjort det bedre enn oss totalt sett, vil jeg si. Nei, altså når vi må få Gro til å komme inn om, og hengt premia. Ja. Altså det er så mange premia at hun må gå nesten flere turer. Hun må sende med traileren. Ja, da har vi jo en bra helg fra den hytta her. Det... Vi vil kanskje konkludere med at det er den beste helga til noen hytter på hele, ja. Hele ruka. I hvert fall flest ballplasser. 5 ballplasser, ja. 2 seire. Det må være fornøyd med. Du er jo et knepp foran, men du er jo så ung. Ja, så da har jeg ikke rart. Ja, det ble gammel. Ja, det var det. Jeg er ferdig. På nedgående kurve. Nei, så nå skal vi spise opp, og jeg tror egentlig at vi faller i uke.